Hei, det her Jørn Idar, The Frisbee Guy. Jeg sitter her sammen med Mr. Frisbee, Espen Mørkeled. Hei, hei. Hei. Vi skal ta og se første kortet på første runden, Oslo Tour Holmenkollen. Ja. Ja, gleder du deg? Ja, jeg gleder meg veldig. Det jo første turneringen i Holmenkollen etter at banen ble etablert, og jeg strålende fornøyd. Jeg har jo vært med å stå bak designet der, så veldig, veldig spent. Ja. Nei, men Espen, skal vi bare hoppe i det? La oss gjøre det, ja. Hull 1, 101 meter, går rundt Kongedammen. Første flighten Lars Zombie, Camille Nordheim, Sigrid Sandum og Kasper Skovli. Stemmer. Hvem det vi har på tinn her? Det her legenden Lars Zombie, spiller for øvrig for Team Latitude. Mm. Ser jo her at han drar ut en heiser han. Utfordringen med det hullet her er vel at kurven er blind på og oben i vannet der. Ja, og så kommer det ofte mye motvind der også, så du kan, ja, mange som havner bløtt der under turneringen. Lars kjørte for øvrig veldig safe der, synes jeg. Mm. Kasper junior, Team Innova som vi ser, han vil jeg vel tro går på litt aggressivt, håper jeg. Han junior. Så, ja, han har jo arm, så du ser han drar fram en putter her, en K-saviar. Ganske tight linje. Mm, ganske rett. Ja, det er nok motvinden der som retter opp den, for K-saviaren er ganske stabil. Mm. Hva vil du koste selv på det hullet? Vet du, jeg kjører på en driver, jeg. Mm. Går ned på kraft og kjører på en driver og sørger for å være lang nok. Ser du Camilla her, drar den ut til høyre, og det er ikke så ille å legge der egentlig. Nei, det finnes verre steder å legge. I vannet som er rett bak trærne til venstre for eksempel. Eller Sigrid, som også er den tredje sponsa spillerne i gruppa der, så dette er en fin gruppe. Mm. Og det er jo litt, jeg synes i hvert fall litt morsomt å se hvordan de løser hullet på forskjellige måter. Det der var jo en knalldrive. Skipshot er ganske kult. Jeg har ikke tenkt på det selv, fordi bakken er ganske røff ennå, men jeg vet ikke helt om jeg mente det. Spill der ligger vel på en 5 meter, kanskje. Mm. Lars. Ja, den var litt klønete. Det er han ikke fornøyd med. Skjerker han litt høyre. Kasper med en MacProa vi har. Det er jo faktisk ganske god plass bak kurven, det er bare at det er litt fryktinngytende siden det er vann, tross alt. Absolutt. Vannet er i utgangspunktet ikke spill på de vinklene spillerne her putter fra. Så får vi se. For par? For par, ja. Dette er en avstand Lars vanligvis er god på, så overrasker meg litt å se at han går i kurvekant der. Ja, nervøs start. Ja, som du ser så er han meget misfornøyd med den. Camilla setter den. For par. Aggressiv puttestil. Veldig, veldig bra det er, altså. Men veldig solid. Knuser legenden Lars på runde her. Ja, ikke noe tvil om hvem som er best fra Muselund i det kortet her. Oslos beste klubb, som de liker å si. Ja, de sier det. Kasper igjen, det her skal være bankers faen, altså. Det er det. Det er alltid nervøst. Med førsteputten i en turnering, det gir ofte litt signaler for videre spill. Ikke sant? Har ofte litt sånn turneringsnerver helt i starten. Tar kanskje et par hull før man spiller av seg de. Ja, og det er en helt ny bane som de færreste av dem har spilt noe særlig. Absolutt, Lars har jo også vært med på designen den banen her, så han bør jo kjenne alle kriker og kroker der. Ikke sant? Hull 2, 58 meter, og der er vannet absolutt i spill. Det her er et hull jeg synes er kjempegøy. Kasper, han går jo den linja som vi ønsker å framprovisere her, og for turneringen nå så har du lagt en OB på veien bak der også, som, spør du meg, setter vannet enda mer i spill. Ja. Ja, man vil ikke gå for langt her. Åh, Camilla, den triller. Det er safe den. Det er veldig bra. Det er bra. Går man for langt her så er man OB, som du sier, og det er fra der du ser kurven, så er det ikke mer enn en 7-8 meter. Og vinden kom litt høyere til venstre her også, om jeg ikke husker helt feil, så den kan spille deg et lite puss utover vannet der, hvor disken din får et lite dupp. Mm. Agenten, ja, han er ikke noe dårligere enn, se der, de gamle er fortsatt eldst, erfaringen slår inn. Ja, helt klart, og han går vel den linja som vi ønsker at folk skal gå her, men skulle gjerne sett at det var ryddet opp litt mer der. Ja, sånn er det. Ja. Dere så det litt på det forrige bildet, at begge de hullene her er jo under hoppet i Holmenkollen.
fin bølge av Sigrid. Veldig solid. Spiller for Trondheim frisbeeklubb. Mm. Ser Kasper, han var ikke mer enn en meter unna OB-linja, så det lett å gå for langt. Det holder det. Ja, det. Det der ikke bra. Men sånn det. Det vann, vann bak der som fort kan, som du faktisk står og ser utover, så det kan spille et lite mentalt puss på deg, det. Absolutt. Det var kanskje litt safere å spille her før det ble rydda, for da var det så mye greiene som lå nede i dumpa der at man stopper uansett. Par på Kasper og Camilla. Der, zombien. Klinker til med en birdie, rette opp bogen fra forrige. Det er klart det er veldig bra opphenting det der. Altid sterkt og, eller alltid deilig å komme tilbake med en birdie etter, etter en bogey. Da har vi Sigrid her på hull 3. Der går det en bratt bakke ned borte ved kurven, så her gjelder det å være presis på driven for å ha en trygg putt. Ja, kurven ligger rett til venstre bak skiltene, dere ser til venstre i bildet her. Vanskelig å se, han er litt kort, men du, du vil heller gå for kort enn for langt her. Helt klart. Så har du noen skilter som er satt opp for en rail park på vinteren på venstre side, som, som jeg fikk oppleve et par ganger. Der hvor Kasper ligger, så er det ikke så lett å putte fra. Nei. Du har i realiteten ikke noe putt derifra. Og hvis du har disken i kurven, og den, den begynner å falle ned og rulle, så ser du vel på en 40-50 meters innspill. Ja, jeg har sett noen som ruller veldig langt der. Der hvor Camilla ligger er det heller ikke så hyggelig, men hun kan faktisk ha en... Ja, kanskje ikke derifra, nei. Skal ha den et par meter langt fram? Yes. Der. Ja, jeg tror det var fint, ja. Camilla som for øvrig skal bli mor. Ja. Så det er hyggelig, så vi får gratulere til Christian og Camilla. Ja, absolutt, det er morsomt, det. Ja. Mm. Og Lars. Det er faktisk en tøff putt, altså. Ja. Gå for den. Ja, der ser dere hva jeg prater om. Det, der har man i realiteten ingen putt baki der sånn. Gikk for det safe der og... Sigrid. Veldig bra birdie. Ja, det er to på rappen. Det er ikke mange som har birdie på denne her. Jeg kan si det at under turneringen så var det hullet der det var flest... Det var flest kast, det var hull 2. Der var det et gjennomsnitt som var godt over par. Sånn på tvers av, av open og open dame. Ja, ser vi Sigrid herjer gruppa her. Det er 99 meter her, det er inn i Skogholt til venstre. Mye vind som kommer her, og den kommer nesten litt sånn alt overalt ifra. Jeg synes det er et litt spennende hull, ja, faktisk. Den, den krever at du plasserer det ordentlig i forhold til kurv. Jeg tror nok de fleste som kaster over 100 meter ønsker en birdie her. Det er ikke noe given. Det er absolutt ikke. Tror Lars han kjører en Culverin, ser du sånn? Fin linje ut. Det retter seg litt opp. Det er vinen som er i spill, som dere ser. Du har åpning både på baksiden av kurven der og front, så der legger jo Lars seg veldig fint. Ja. Der vil han forvente å kunne kjøre birdie på den også. Tror du nok Kasper går samme veien? Han har jo mer enn nok kraft enn karen her til å egentlig komme ganske enkelt fram med en lang heiser. Absolutt. Det er egentlig det, jeg skal ikke si det safeste, men det er kanskje det enkleste, det er å gå den heiseruta til høyre der. Hvis du går rett på, så er det mye. Ja, det er så veldig høyt. Ut av kamera, inn i kamera. Ja, men alt for høy. Ja, og han havner der man kanskje ikke har lyst. Der er det litt tett vegetasjon og litt vann og litt helt tatt. Ligger du for langt til venstre her, så har du ikke så mange åpninger. Men hvis han ikke har havnet for langt oppi der, så har han faktisk en puttemulighet. Vi ser hva Camilla gjør. Jeg tror hun ønsker å dra så langt til høyre der egentlig, men det er helt ok der. Ja. Ruller litt langt ned bakken her, ser vi. Solid innspill nå, så er det et par. Ja, det ser bra ut det der. Det gjør det absolutt. Sigrid også. Ja, litt uheldig med trafikkerne, det ser dere. Kasper, det er ikke plassen man har lyst til å ligge, men ja, det går greit. Han legger seg opp, ser ut som. Ja. Det kan for øvrig sies at den banen er jo drevet av skiforeningen. Før turneringen her og i klargjøringen av det hele, så var det de tre Oslo-klubbene som gikk sammen. Alle tre representert under dugnadsprosessen. Samt et par frivillige fra skiforeningen, et par gamle karer som sikkert har vært oppe i bakken der i Lengvin. Både jeg og du har vært Espen, så de har gjort noen fantastisk fine tees som dere har sett. Ser vi Kasper brenner en 3-meters putt her, det er ikke innenfor. Nei. Det skal være 100%, så Lars
Her, så ja, her. Burley, faktisk. Ja, ja, kjempebra. Det ble en veldig bra, bra drive der. Jeg vil si litt om tanken bak den kuleplasseringen her også. Og det, i USA nå så har den begynt med noe som den kaller for Garlic Basket. Og det er i gamle dager, om man kan si det, så ønsker man å ha en 10 meter sirkel. Det vil man ikke ha mer. Nå vil man stille krav til innspill og til drivene, at man plasserer en bedre der av den kuleplasseringen der. Et kort hull der. Den er vel tight ut fra 10, som vi ser Lars dra rett i første treet der. Det gjorde han. Det som er litt spennende med første... Og hun sniker den forbi med første flight nå, det til Sigrid som leder han med minus 2. Ja, du spiller ganske bra nå. Ja, hun gjør det. Slår de antatt, noen av de antatt beste gutta. Ja, absolutt. Enn så lenge da. Så får vi se hva det blir til slutt. Kasper. Tipper da Kasper. Oi, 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 oi. Den er veldig uhyggelig. Ja, den, den kom tidlig også. Se her, han har noe. Men det, det er veldig tett. Jeg tror personlig, med, hadde jeg hatt hans teknikk, så ville jeg heller gått en høy heiser ut, utenfor, men... Lars? Timon og Kasper er ikke veldig fornøyd med starten sin. Han må opp et par hakk nå. Det er solid. Kanskje litt lang, men... Bak kurven der også har vi et dropp, så det er ganske tøff putt det Sigrid så for der. Så du ser, virker som vi blir litt, litt redd av stupet bak deg, kanskje. Mm. Hvis man ser et par svart- og hvitkledd skiløpere som går rundt, så er det Marit Bjørgen og Therese Johaug og hele det kvinnelige skilandslaget som var ute og trenet samtidig som oss andre toppidrettsutøvere. Han var lurt og tok seg en liten lørdagstur med staking så litt sånn, men det var nok en helt annen idrett enn det jeg har. Sånn gikk ikke jeg på langrenne før. Nei, nei, det tror jeg det ingen av dem som var ute og kastet frisbeen dagen her gjorde egentlig. Ser vi Kasper kommer inn på en dobbelt bogey, han lurer jeg på, eller er det en bogey? Ja, det er vel en bogey, er det ikke det? Lars redder par. Det vises ikke på bildene, men det her synes jeg er den fineste utsiktene i hele... Det får med hele Oslo, tårnet, hopptårnet og... Ser skistadion nede til høyre der. Helt fantastisk. Jeg tror nok den banen her kommer til å bli kjempepopulær blant kallet discgolf-turister, som også skiforeningen ønsker ut i løpet der. Og nå får vi jo litt overblikk over hele arenaen. Ikke sant? Da er vi på hull 6, 95 meter. Kasper, en, som du sier, en litt svak start. Dette er også et spennende hull. Det er ikke helt ferdig satt enda, og banen er jo grov, så den er helt i startfase. Så vi ser rett frem der, så skal det egentlig være åpne linje, men den var ikke veldig naturlig å gå nå, så la oss kjøre en heisebomber der. Mm. Det er nok det, de som har armen til det, vil gå der spesielt. Sigrid gjør jo det hun også. Så det tyder jo på at den åpningen min ikke er stor nok enda. Og dere er også en liten forehand til venstre, for de som har den teknikken inne. Det er det, så er det åpne på skiveien her. Det er åpnere enn man skal tro egentlig nå over der. Så Kasper, får vi se hva kanonen har å by på. Det er barnemat, det er for han. Men det var som sagt, det var et ganske tricky vind første runde, men der ligger han solid. Det er mange trær som har fanget på høyre siden av kurven der, og det er ikke noe given vei heiser ut av heller, selv om jeg tror de med stor arm vil vel gå den stort sett hele tiden. Mm. Litt kjapt der, men solid innspill fra Camilla. Vi ser hvor Kasper havner igjen. Ja, Camilla gikk faktisk litt langt. Ja. Leise opp for en bogey. Så Lars sjekker som har noen puttemulighet. Det er noen greiner som henger lavt der, så han må kaste under. Prøve også å få nesa opp og bouncen oppi, tror jeg. Det var det han prøvde for. Det var ganske bra forsøk, det. Det var det absolutt. Ja, Kasper lander bra, han. Ja, han har nok litt greiner i veien han også. Der. Der. Da er Burley-tog åpnet. Som dere ser så er det jo litt bål og litt sånne ting fra vinterens festivitas. Yes, sånn som folk hadde koset seg der oppe. Ja, jo det. Det gjør det jo fortsatt da. Nå er det en frisbee, en solid tilbakeputt. Det ser ut som Lars var fornøyd med den også. Han må ha brent den parputten sin da. Ja, han gjorde det. Han gikk litt forbi. Jeg har skjønt at Lars har slitt litt med ryggen i det siste også, så han
jeg sa, han var litt stiv på flyttingen, han fikk ikke fulgt inn den bevegelsen, og klart det har nok litt å si, og så setter det seg litt i hodet også. Absolutt. Så, hull 7, da ser dere at fortsatt Sigrid som leder han flighten, Kasper med eneste birdie på forrige hull, leder han. Det overrasker meg, jeg ser det hullet her, ser jeg det er ganske mange som går heiseruta. Jeg har, må helt ærlig si at jeg så ikke gapen der, men den foran, den rett frem er ganske innbydende, vil jeg si, hvis man skal begynne å regne ut prosentvis av treff. Det vil jeg være helt enig med, så lenge man greier å holde den nede og har god glide, så skal det mye til for å ikke komme frem. Der føler jeg Lars treffer den, ja, han er nok litt til høyre, men allikevel så... Ja, oi, han rullet langt ned han. Det var ikke en snill kick. Det er, som personlig, så kan man bomme linja ganske på driven opp der og fortsatt ligge for en birdie putt. Mm. Der er Lars med innspillet sitt. Han var jo heldig med rullen, han. Han var det, ja. Sigrid. Ja, det var birdie putten, da. Det var det. Ja. Camille også. Og som jeg sier, altså det er rett frem der, jeg føler jeg er ute av, her har vi Kasper, han gikk jo for så vidt heiser ut av ham, men så han, han skal være glad for at kjettingen dro den inn. Så jeg trodde jo når jeg stod og spilte på det hullet her selv, at det var acing i hyttegevær, for det var masse jubling, men det var jo de som gikk ned på den zipline fra Holmenkollen som jublet, det kan godt skjønne. Godt over der. Så, men et par ace ble det også da, i løpet av turneringen. Det er jo mange hull man kan ace på der sånn etter hvert, så nå begynner vi å gå inn i det jeg ville kalle for birdie alley-in. Absolutt. Kasper, jeg kommer jo hot av et par birdie allerede. Dette her er et brutalt trangt hull, og der er det en sidearm-rute for de som har det. Det er ikke noe langt hull, så det er mer teknikk det hullet her henviser til. Absolutt. Sigrid, hun har vel ikke sideren min, så hun prøver å kjøre en heiser rundt samme ruta som Kasper, vil jeg tro. Kanskje litt bredere. Så som hun traff trær lutestolpen. Jeg vil si at den med høyest treffprosent her, det er den forehand-ruta, det vinduet til venstre der. Men det er ikke noe problem. Treffer man et tre her sånn? Camilla, skal du ta stangen? Det er jo helt rått. Snakke om ace run. Ja, setter den linja der, det er... Butter, som vi sier på engelsk, men den er tøff. Det er jo forholdsvis tilgivende det hullet her da, sterk birdie fra Kasper. Det er jo tilgivende med ansett at hvis man treffer et tre litt i begynnelsen av kastet her, så er det greit å kaste seg inn til en par uansett. Absolutt. Det er jo 100% uttelling her på Starland-ruta. Så det var mange som gikk til en særlig utenfor. Ja, det er lett å skjønne. Den er trang, den er rett frem. Sigrid fortsatt best. Mm. Ja, nå har Kasper hentet igjen det litt trege starten. Hull 9, det her må jo være signaturhullet. Jeg har snakket mye om signaturhull, men det er veldig vakkert hull. Det er vanskelig å plukke signaturhull på den banen her, det er... Mye å velge mellom. Mye å velge mellom. Men her ser dere, det er lagt en Green Island her, så det betyr at man må kaste innenfor merket området. Hvis man ikke gjør det, så kan man enten bruke vanlige OB-regler, kjøre en re-tee, eller sette også en droppzone i forkant av... Kan jeg få legge til at det er jo nye regler fra i år, så det er kanskje noen som er litt forvirret rundt i reglene, så... Det er det. Der har vi heldigvis tatt en mail for å høre. Yes. Det er det enkleste. Det er bare å spørre. Det er nok en del baner i Norge nå som må gjennomgå noen kosmetiske forandringer også på denne regelen. Ikke sant? Blant annet min hjemmebane. Ja. Ser vi at alle var gode? Mm, Camilla gikk det eneste rett frem kastet. Ja. Det er nok... Ja, veldig bra. Start. Men man ser jo at de aller fleste velger heiseruta som er forholdsvis safe, så lenge man ikke reiser seg opp og begynner å trille nedover da, eller går for langt. Så hvorfor dette... Jeg vet jo hvorfor du vil kalle dette signaturhullet, med kapellet på høyre side og midtstubakken på venstre og utsikt over hele det, Oslo. Det er akkurat det. Dette er det hullet som er mest fotografert av alle. Sterk, rett innenfor sirkelputt fra Sigrid også. Kasper fortsetter birdie-kjøret. Lukter vi en starframe? Ja, vi får se. Ja, bra, bra jobba gruppa det der. Det var det. Jeg ser det, ganske bra med vind. Det er det. Snakker om Lars, han har akkurat acer hull 10, ikke i konkurransen da, men, men det spiller ingen rolle.
Er det første isen der ute? Det lurer jeg på. Han reklamerte med det, at det var det. Ja, på, den, på det hullet kan det nok stemme, ja. Så her vil de fleste gå, hvis de har litt kraft, nok gå med en putter. Vi som ikke har så mye kraft, vi går heller med en fairway driver, eller kanskje aller helst en midrange. Og det der er linja å gå. Ja, den var veldig, veldig fin. Så her ligger det jo en del kunstsnø fra, fra vinteren. Igjen allerede, som er faktisk litt sånn tilgivende for ja. Oss som spiller, som gjør akkurat det her. Litt kort innspill fra Sigrid der. Håper Kasper rønner den her, han har kapasitet til seten. Ja, han la vel ikke så mye sjanse der. Nei, det var... Så litt passivt ut. Ja, det var... Ja, så... Oi! Han sniker seg inn, ja. Det ikke mer som skal til. Ja. Han løper som en stokk, men... han gjør det. Ja, men det spiller ikke noen rolle hvis man setter putten. Absolutt ikke. Så, og her er det jo sånn at hvis man virkelig skal... Hvis man virkelig skal gå foran her sånn, fra, fra 10, så er det lett å gå veldig langt. Ja, det slåper litt nedover der. Så. Ja. Sterk drive ble, ble til en god birdie for Camilla. Absolutt, den har vært veldig nære, tror jeg. Ja, det var ikke mer enn 4-5 meter der. Par på resten da. Kasper og Sigrid. Hull 10, 49 meter, ikke den lengste, men som dere kommer til å se nå, så er det... Trangt. Er tight. Der er det. Det er en litt morsomt hull det her, synes jeg, fordi at det, du har en side-out der også, den er veldig trang, men egentlig tanken bak det er egentlig også å fremprovosere en kort S-rute. Ser nok at det er den som velger å gå rett på der også, men man kan åpne opp med å kaste en S-rute med en litt mer stabil putter eller midrange, så... Det er ganske teknisk krevende. Ja, det er veldig, jeg synes det er veldig morsomt hull. Det er så krevende som man kan få det på 50 meter, synes jeg. Så den forehand route er det mange som snakker om i minefløyte, og jeg skjønner ikke hva de prater om det. men sånn den er, og der er en aldri så liten ace friend for Kasper. Det er godt vi alle ikke velger det samme. Det da ville sant. Det vært veldig kjedelig. Da hadde vi vært vanlig golf, det er ikke så morsomt. Se på Sigrid her. Oi, oi, oi. Den litt. Det var sent. Ja, det kommer greit ut av det allikevel, vil jeg tro. For det, i hullet er ikke så langt, så det å få seva sendt en par her er egentlig mulig, så lenge du ikke dummer deg skikkelig ut. Ja. Jeg vil si det tøyteste er hvis man... kjøre sånn som Lars der, men enda litt mer ekstremt, for da kommer man ned der. Der er det veldig mye skog. Og... Jeg har fortsatt et veldig bra forsøk, altså. Her er de to trærne som vokter i kurven der. Kan det være veldig bra. Ja, fin par. Det er jo mange hull oppe på oppe i Kapellskogen der, sånn. Det er nesten som har vært litt uoversiktlig, men jeg synes det er blitt løst veldig bra. Det er jo også... Det der er de ikke fornøyd med. Nei, det var en veldig solid drive, men det var det her guarding trees som, som var i veien. Oppe her så er det lagt til rette for en nihuls kjappisbane, om det er innenfor å si. Jeg vet at skiforeningen har allerede begynt å få mye henvendelser om kurs der oppe nå, så, så da når banen sin misjon, tenker jeg. Ja, helt enig. Dette er vel det korteste hullet på banen, om jeg husker helt galt. Det er 45 meter. Her kan du nesten gjøre som du vil. Noen foretrekker backhand der, kanskje uten det tredje spill da. Det skal egentlig ikke være i spill, det treet der, men... men det er jo ikke alltid det blir sånn som det blir. Det ser ut som hele gjengen kommer til å gå på backhand. Du har både en Annie-rute og en fade, også en Heiser-rute der. Ja, det vinduet til venstre er nok litt høyere hvis man kjører en Annie eller forehand, vil jeg påstå. Ja. Det er også hvis man prøver å være for sterk, så kan man gå veldig langt. Nå var disken hans tremagnetiske, det er det tre jeg kan ønske. Men jeg så det jo på hull 1 på jumputten hans der også. Satt en lang hardputt der, det er aldri hyggelig. Så den sur putter veldig bra nå. Ja, det er solid. Jeg skal få børre også. Kan vel si jeg hadde forventet resultater her egentlig. Litt sånn, hadde veddemål med Sune, jeg må si jeg tappte den. Ja. Jeg
hadde holdt på å se resultater ned stabilt mot 9-10 minus hver runde. Sune sa 6-7, og han vant vel der. Ja, ja, det ser lettere ut enn det. Ja. Sånn som på den første runden her, så ser man til mye vind. Det var det ikke i andre runden. Ja. Men likevel så var det ikke veldig mange lavere score i runde 2. Oi, det var litt mye. Det her, hull 13, det er det statistisk enkleste hullet på banen under turneringa. Det var den som hadde flest birdies og lavest gjennomsnittskast. Her er det både forehand og backhand. Det er forholdsvis åpen så lenge man ikke kaster heiser. Ja. Overrasker meg litt når jeg ser Kasper gå ut med en driver her med sidearm, men han gjør det veldig bra. Ja, absolutt. La den ganske lavt også. Ja. Der, Annie. Den ser jo veldig bra ut. Absolutt. Den er parkert. Det ser jo... naturlig valget i mitt hode vil være en putter her, som holder en flat rett linje og kanskje turner litt høyere. Mm. Det er ikke et veldig krevende hull, også hvis man skal begynne å gå i detaljer her, så er det jo det treet som står litt i linjen der, og at det heller litt mot venstre når du lander, så kan disken kicke litt av gårde. Mm. Nei. Som vi ser her, for eksempel, så ruller det jo. Ja, det er putt. Ser Kaspers forehand CTP. Den er upåklagelig, den. Eller kanskje han ikke er, så. Kanskje det var... Det var litt burly. Det ble det. Yes. Jeg vil si Kasper i år også, han har jo tatt steget opp i åpen sammen med Peter Lunde, ja. Og det har de jo gjort med stor brag. Mm-hmm. Ja, det er vel absolutt. De har vel vært oppe og kjempet nå i... Vært godt høyt oppe i åpen i hver turnering. Mm. Så det er gøy å se at juniorer begynner å ta litt steget. Mm. Vi har jo fortsatt en juniorklasse som vokser. Sett litt på resultatene der også. Der har vi jo Jonas Pettersen, som blant annet valgt junior her. Absolutt. Han er ikke langt bak gutta, men han har gjort et annet valg og valgt å bli i juniorklassen. Ja. Så der ser vi Camilla med par, ellers var det bare birdies. Ja. Hull 14. Dette må jeg faktisk si personlig, har blitt et av de fineste hullene. Og en liten run fra... Det er veldig morsomt, Julia, for du er veldig fristet til å gå for den. Ja, og når du ser han gikk for den her, der er det jo satt opp en liten banner fra Latitude 64. Og vi kommer til å se etterpå at den går ikke helt bra til med bak den. Ja, hvis man går for den, så går det folk litt langt her. Det folk ikke tenker på det her, det er ganske kort hull og nedoverbakke, så for å få en disk til å ligge, det er veldig bra forsøk med Camilla det der. Det er bra. For å få en disk til å ligge der, så krever det ganske mye teknikk, for du må være veldig bevisst på hvor mye spinn du legger i putteren din ned der. Veldig bra putter der, så der er den litt tilbake. Ja, rett bak kurven så ser du vannet, og det er OB-zone. Unnskyld, det er OB-zone. Det er OB. Det er vanligvis ikke der, så det er ikke tegnet inn på noe kart, men etter en vinter så blir det vått der, så... Det er jo bygget opp, så det man ser til venstre for kurven her er jo egentlig kvist og grene som er lagt opp. Så... Kasper nok ikke helt fornøyd med... Han var under kurven, den. Gjorde han ikke det? Nei, det var innspillet. Ja, det var innspillet, ja. Så Børge var det Lars som dro av til slutt. Hull 15, det er det mest krevende hullet på banen, vil jeg si. 102 meter, som ikke er så veldig langt. Her har vi Johaug. Her er Therese Johaug. Vi forventer å se Lars Sundby i lignende stil etter å ha gått... Det er god beundring av spillerne. Dette her, tenker jeg, det hadde de aldri klart. Nei, i hvert fall ikke når man så hvor ofte det gikk det. Nei, det stiller utrolig mye krav til driven, det hullet her. Ja. Og der var det rett i treet, dessverre. Det er oppoverbakke fra 10, og det er ganske tight. Og så er det en heiser som gjelder. Men hvis man gjør sånn som Kasper gjør der, så er man nesten dømt til å få bogey, dessverre. Det som er vanskelig er, når et hull går i en sånn heiser som det her, så liker man gjerne å ta ut en bredde, men det tillater ikke starten der å gjøre her, så her må du ut flatt. Og der er det tight, der Camilla er nå, det ser dere, det er rett og slett skog. Dere er ikke rydda noen ting, kan jeg si, og det der er fantastisk bra. Ja.
så en del som havna nede der som faktisk brukte regelen optional, og det betyr å kaste fra 10 igjen med straffekast, og det, det skjønner jeg. Ja. Litt, litt kort, nok ikke den, den kastet han hadde håpet på, Lars, der. Kan også si til venstre side av kurven her, så går det også, der er det et stup ned i et lite juv, så lander man nede der, så har man en tøff returputt. Det betyr også igjen at man må være ganske nøyaktig på innspillet, sånn som Kasper er. Det er litt kort, men du vil ikke til høyre der. Absolutt ikke. Da står du og putter rett mot det, det stupet. Asfalten som vi ser til høyre her også er OB under turneringen. Ja. Det ser vi Camilla, den drar venstre og en ganske dyp. Det er ønsker man ikke. Det ga hun litt uttrykk for det. Den putten som Sigrid har der, den er ganske nervepirrende hvis du velger å gå for den. Ja. Som dere ser nede der, så, så fyker du langt. Greit forsøk å lage det her. Absolutt. Nære seg opp. En god par, det. Det her var umulig på fem. Det er faktisk en bogey, er det ikke det? Det er en bogey, det. Det er det. Ja, det er hvis man havner til venstre for fairwayen, før man har kommet ut av skogen her, sånn, så er man nesten dømt til å måtte legge seg opp. Og selv da er det vanskelig. Vi så et par høye tall i, på det hullet her. Det er noen greiner også nede her som man må passere, og det er ikke alltid man får, får stå for en puttemulighet selv om det ligger på høyde med kurv der. Så sagt, man må være nøyaktig med innspillet. Så, da blir det båget på hele gjengen. Når man går inn i hull 16. 57 meter, ikke så langt, men som dere ser her, så er det ganske tight. Det er mando til høyre for lyktestolpen, rett og slett for at man ikke ønsker at folk skal drive og kaste på de her norske skistjernene. Han vil kanskje gitt oss litt publisitet, kanskje? Eller? Ja, det er ikke nødvendigvis positivt. Så du ser de så langt. Det var ingen som har kommet, det var vel beste gasset så langt. Det var det, man kommer rett oppover den steinhaugen her, så er det ganske flatt og åpent. Men her ser vi SEQM som kaster i gang, jeg tror det var Lars. Det så ut som Kasper. Ja, Kasper der, ja. Bra run. Der er Lars. Der er Lars. Nå er det Sigrid, da. Skogens konge. Skogens konge, vet du. Nei, så selv om det i teorien ser ganske enkelt ut, også når man står på ti, så er det ikke given å få par. Og det å få bonus, det å få birdie, vil nesten si en bonus. Noen ganger så er det jo det som gjør hullet vanskelig også, at man forestiller seg en birdie. Ja. Men hullet er ikke ferdig spilt før det er spilt, så det krever full konsentrasjon. Absolutt. Mye lyng også, så man får ikke noe vennlige skipper heller på stenene. Sigrid her for par. Sigrid som for øvrig vant sin første internasjonale turnering i år. Ja. I Spania. Stemmer det, ja. Oveido er det vel det heter? Ja. Ja, veldig bra. En bane designet av Carlos Rio, som også er en legende i norsk disksport, kan vi vel si. Med blant annet flere verdensmestertitler i diskaton. Så for dere som ikke har prøvd det, ut og prøv det, for det krever litt kondisjon også. Det finnes mer man kan gjøre med en frisbee enn å kaste i en kurv. Å, masse. Der. Par save det. Kan jeg anbefale alle. Discgolfere har godt av å prøve litt andre grener. Muslund har jo nå blant annet dratt i gang litt Ultimate. Stemmer. Som jeg er en stor fan av, som både gir kondisjon og teknikk, ikke minst. Og når man spiller det utendørs, så lærer man seg å lese vind på en helt annen måte, noe som vi alle discgolfere kan ha litt godt av. Her ser du, det var ingen birdies, to bogey og en par. Hullet her er heller ikke så tricky, men det skal jo settes. Ja. Kasper gjør en perfekt drive her. Parkerer. Ja. Heller kick for Camilla. Ja, absolutt. Hun ligger nok for en putte her. Ja, får se om Lars liker heller ikke. Dette var en tendens jeg så ganske mye i den turneringen. Folk drar den ut breit venstre. Sigrid heldig der å gå gjennom mot her. Fant vel en lokal rute der, som man kaller det. En skogsrute, ja. Så Kasper med en veldig bra drive. Så jeg skal ikke si noe, jeg har bogey det her, ja. Fått til flere, ja. Oi, oi, oi. Ja, Lars, det var ikke bra.
Sigrid for birdie. Og rett i nærmeste tre. Man ser jo... Det lønner seg å sjekke linjene et par ganger før man kaster. Det er noen ganger man ser seg blind på noen greiner som ligger, ligger litt høyere enn det man kanskje tror man skal gå. Ser bare hvor man skal lande hen, og ikke hele flighten. Par save. Og... Veldig bra forsøk. Du ser det virker som man holder litt tilbake med ryggen der. Følger ikke helt gjennom. Nei, ja. Man har slitt med det en stund nå, men... Vi får håpe det løsner nå. Absolutt. Jeg vil påstå at han er en av de absolutt hyggeligste frisbeegolf-spillerne jeg kjenner til. Lars er veldig god i avfrihet. Bra birdie på Kasper. Det var det, absolutt. Og ikke en vanskelig en heller. Nei, den var ikke vanskelig. Det er alltid deilig å sette seg opp til sånne birdier. Det trenger man ikke å tenke så mye. Nei. Så er det videre til hull 18. Siste hullet, 73 meter, nedover bakke. Det kommer til å bli flyttet fordi det står vist på privat grunn, sånn som det er per dag. Men som dere ser, så er det ganske tight. Flere forskjellige muligheter. Jeg har sett både tomahawks og forehands og backhands og unhyzer og helt tatt. Ikke helt ferdig ryddet opp, men som sagt, nå skal det jo flyttes der. Det var vel en ace her av Hans Marius Fløten? Det stemmer det, så jeg tenker det er ryddet nok. Hvis man greier å ace, så er det ikke så tett at det er umulig. Etter hva jeg har hørt, så ligger faktisk det utkastet her på Rimihagen sin regn nå. Stemmer det, han kom landende med helikopter en liten halvtime før det her ble filmet. Får vi bare sørge for at den blir hektet på disco, så lager vi noen egne private. Det var en heldig kick fra Sigrid. Kul kick. Litt lavt av Lars. Det var det. Ligger greit der. Det bør fortsatt være en grei treer. Så Camilla med litt mer uheldig. Gikk ganske kraftig venstre litt tidlig. Det har man ikke lyst til å gjøre, for da har man litt for langt igjen i nødbakken. Da ser vi det. Det er mye greiene der. Tar det med et smil. Det er jo tross alt det viktigste, å ha det gøy. Sagt det før, jeg sier igjen, gammel frisbee-tag som heter Most Fun Wins, så det må vi ta med oss. Ja, det er ikke gærent hvis man nesten greier å redde par på det viset der. Det er fantastisk kast. Sigrid får seg ikke fiven. Det er rundt det. Det er bra, det kunne blitt flaut det på Nasjonal Riksdekken i YouTube. Ja, litt kjærlighet mot til. Det er en solid også fra Lars. Det er tettere inn der enn det det ser ut som. Ja. Og det er såpass mye... Det er såpass mye grene og sånt at man... stopper nok uansett. For birdie. Åh. Nå spilte jeg med Kasper i Arendal. Jeg må si at jeg var imponert over puttingen hans der. Det var mye høyere nivå enn det han har fått vist nå. Så han har gjort grep. Mye gode grep. Lars tar den for par. Ja. Jeg kan få kast på det der også. Bra det. Sier du det så? Camilla kommer inn på en bogey vel? Nei, mye bedre. En dobbelt bogey. Litt masse. Sånn. Da ser dere stillingen fra første kortet. Lars med minus 1, Camilla med pluss 2, Kasper minus 3. Og Fredrik Runsjø, Espen, Erik og Niklas gikk til finaleflighten i Open. Sigrid, Camilla, Hilde og Helene gikk til samme i dameklassen. Det var det vi hadde fra første runde i Oslo Tour Holmenkollen. Vi er tilbake med runde 2 om ikke så lenge. Espen, takk for at du var med. Takk skal du ha. Ja, og så ses vi plutselig.